Anbefalt aldersgrense på denne videoen 15 år og oppover. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Torsdags Ekstran. Da, ny dag, nye muligheter. Nå har jeg traktet kaffen min rett i termokoppen. Så nå... Hei! Kråke inne? Men i alle land. Ja, som jeg huksa på førre episode, så fortalte jeg da at vi skal ta en titt på en jobb. Jeg har allerede lagt inn anbudet, så vi får se da hva som skjer. Fy flate, jeg må ha med en ny bil, jeg må ha en firmabil. Jeg kan ikke drive oss og kjøre rundt i en helt clean bil. Vi må ha en bil som tilsier at velkommen til oss, vi er anleggsarbeidere og gjør en god jobb. Så, nå skal jeg kjøre ned. Det er faktisk en liten kjørestubb dette her, fordi vi må helt ned i andre enden til byen. Så vi må ned i byen, gjennom, bort og over og hit og dit. Ja, de kan skjønne dette. Så jeg lurer på om kjøringen ned er om jeg skal ta den offscreen, og så kan jeg heller ta litt av kjøringen oppåt onscreen. Så får de ikke sett litt andre deler til mappet under kjøring enn bare her. Og så, når vi har gjort det, så skal vi svinge innom nede på nye innkjøpet våres. Som de kan se, så betalte jeg i går, slik som jeg sa jeg skulle gjøre. Så nå er gården betalt. Så nå skal jeg reise innom og prate med deg, for at de står på flyttefot. De. Så de skal snart reise, og ja... Da får vi gå litt over, få tatt imot nykkel og slike ting. Så ja, det blir bra. Men da skal jeg komme meg fram, så se oss med om ett sekund. Her ja, her var det. Styria Wood var det jeg skulle se. Ja vel ja. Liten jobb. Det der er ingen liten jobb. Her har jeg lagt inn, for lagt inn anbud, altså. Herregud. Det der, det må gjøre stort at altså. Jeg skal ringe og prate med han. Han sa at jeg kom til å se det med en gang jeg kom inn. Fy flate, og mye jord! Ah. De kan skjønne det, at først så hadde de ment at jeg skulle bygge et hus her, og så skulle jeg bygge et her. Men så hadde byggeplanen vært gjort om, så da jeg har bygget et der og et der. Og nå når de driver og bygger, så han der figuren da, som eier dette her, han ville plutselig ha på et bygg her også, han. Fordi at her vil han ha et leilighetsbygg. Så det var jo... Fy flate! Ja, så vi må grave bort all den jorda her, og den skulle vi kjøre bort. Han har ikke forklart med hvor vi skal kjøre den, men... Det får vi jo vite av da, hvis det er mø som får jobben. Herregud. For det jeg skulle gjøre, at jeg skulle tette at her, så her sto det egentlig bare at nå kom han med en bulldozer og bare janner ut, men ja. Det der jeg der synes det var voldsom mengde arbeid, altså. Ja. Jeg skal ta et par telefoner og så bare se oss med om ett sekund. Da har jeg pratet med henne om jobben, og sa det til henne at dette er jo ingen liten jobb. Her er det jo faktisk ganske mye, og det er mange, mange turer med kjøring. Så jeg sa det til henne at jeg må dessverre ha 100 000 til for jobben. Så slik som det er nå, så sa jeg til henne at jeg må ha 100-150 000 for jobben, for egentlig hadde jeg lagt inn anbud på 50. Så det var greit. Det er ingen andre som har lagt inn anbud på jobben. Det må gjøres. Så jobben, den var vår. Men jeg sa det til en, jeg får ikke starte på stående fot, fordi nå har jeg litt andre ting jeg må ta med til. Og det jeg må ta med til nå... Skal vi se, kirurgegale nå da.
Ja, det jeg må ta med til nå, det er rett og slett å begynne å lage rumball, for at vi vil jo ha en kyr snart. Så jeg sa det til henne at jeg har fullt opp med arbeid med traktor. Oi! Nei, men i alle land. Slags veg inn er det disse laga. Flate. Og det skjønte han da. Så han sa det at han skal gi oss en veko på det. Jeg skal fikse det med, skal klare dette på en veko. Så da vet ikke han det, da er vi snart i full tjohai og full sving med alt dette der. Så da tror jeg skal komme meg opp at det, og så skal jeg finne fram store gutt, og så skal vi få slått. Så skal jeg prate med han butikkmannen. Jeg vet at han har en presse som jeg gutt kunne tenkt meg å lånt. For vi har ikke tid i dag til å gjøre det jeg egentlig hadde meint, for vi hadde meint oss å bruke... Jeg hadde meint meg til å bruke pressa jeg har, og så bare pakka selv. Men jeg er alene, så hvis at jeg skal på det med presse og pakke og slike ting, så det kommer til å bli så langstrekt dette her. Så jeg tror det er veldig innenfor hvis vi kan få lov til å låne en presse, kombipresse sånn. Så det er... Nei, men da skal jeg forte meg opp til bygda, og så se oss med om et sekund. Der har dikket tilbake satt, ja. Nå er jeg klargjort, så nå har vi fått på slåmaskinen, jeg har smørt, jeg har skiftet kniva og gjort alt klart, og så har selvsagt 8140 fått en god vask. Så det er innenfor, vet du. Fabelaktig fin traktor. Så, skal vi se hva vi har til å gjøre, skal jeg bare legge, for nå har jeg rotet med alt verktøy mitt oppi denne, sånn. Så der har jeg fett patroner og alt. Kom igjen da. Der ja. Så da er det jo slik at dette her blir jo nå fremover et lagerbygg. Så når vi får slått hos Turon nede på nye plassen, så vet vi jo hvordan det går, for da skal vi ha utstyr ned dit. Sånn, opp med døra. Så må vi komme oss ned. Oi! Flate. Det er så uvant med elektronisk ventil da, så når du trykker på knappen inni her, så folder den seg helt ut med en gang. Det er ikke noe slik mellomting, han stopper ikke. Så da må han trykke igjen, sånn at den gir seg. Så, vi får vel ha på litt lys. Så får vi varselys, så at vi kommer. Oi, her har jeg gjort det. Sånn, fy flate. Ja, der ser den. Kløne 2010. Nå kommer jeg oss ned fortere enn svint. Svint og litt gummi her. Åja! Tror jeg skal slutte å leke. Det er så morosant med den traktoren her da, vet du. For når du flater fjula på den her, så skjer dette her. Så på speedometer det, folkens. Se på den farten! Etter den smale vegen her! Åh, hjertebank. Så, stopp. Ufornuftig. Det er etter tider, altså. Herregud. Må se. Kommer oss inn her nå, ut av reiseskrådningen. Åh, ja! Ja, det gikk bra. Det var det der jeg pratet om, da. Hjertebank. Og lurer jeg på. Jeg tror vi kjører her. Men nå vet du, slåmaskin, nå kan du få lov til å foldre ut. Sånn. Så skal vi folde ut den bakerste. Håper jeg at vi ikke tek borti noe. Neida, det går bra da. Det gikk akkurat. Ho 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 ho. Sånn, ned med den, og så skal vi da aktivere den bakerste, ned med den, tå med varselblinken på taket i hvert fall. Så er vi da offisielt i gang med første slotten på det nyinnkjøpte jordet vårt. Herregud, nå er jeg kjappe. Neida, men dette her trengs da.
Må se, denne strømstolpen her ville tørre på oss til å si at sto veldig dumt til. Her blir det i hvert fall ikke få bunter. Det er i hvert fall noe som er sikkert. Jeg tror ikke vi kommer til å ta hele jordet i dag. Jeg tror vi kommer til å kanskje dele det opp. For det er jo helt oppå der. Så jeg skal ta så i hvert fall kutte meg over her. Og så skal jeg se hvor mye dette her blir. Om jeg føler at jeg trenger mer, eller om jeg føler at dette her egentlig er innenfor. Jeg håper og tror da at det er innenfor. Så. Sånn. Her. Litt slik dårlig jord å slå på dette her, for at det var dumme strømstolpen. De likte jeg ikke. Og det var dumt. Men det går bra med. Så, om vi legger såpass ut at vi får mye så kant at den ikke fikk mye sted. Som jeg omtrent ikke fikk med noe helt. Sånn. Neida, men dette her blir bra. Så jeg lurer litt på akkurat slåinga. Den ser ikke jeg før med at det er vits jeg har på timelapse, men vi kan ta litt når vi skal kjøre det sammen med rive, og så kan vi ta litt når vi skal ta pressing med. Sånn. Da er vi på plass, så da er det bare å begynne. Tenkte det at jeg startet borte i hjørnet her, for å ha en liten slik fin, mjuk oppstart på jordet. For jeg er litt usikker på hvordan vi skal få snekes inn alle plassene vi egentlig snekes inn med slår på maskinen. Fordi vi er breier, så det kan hende at det blir noe slik litt att og fram med pressa, fordi at vi må plukke opp slike småting som kanskje ikke forgiver våres helt klarer å få med seg da. Så vi skal se. Og ja, passus. Ja. Jeg hadde ikke følt meg trygg hadde jeg bodd i det huset der og hørt at jeg hadde kjørt omtrent gjennom veggen der for å få med meg graset mitt. Så. Det gikk akkurat. Fy flate. Det trodde jeg at vi skulle kollidere med hjelvet våre, men det gikk faktisk bra. Så det er bra. Da har vi alle aspekter klare med fremover nå til å kunne få gjort en god jobb her. Men, en ting jeg kom på. Og det er det at jeg tror nok den der timelapsen som jeg pratet på, den kan hende bli overflødig. Fordi du ser at man har nå brukt kvarter hittentils i dag. Kjekt å kunne prate litt med noen først sitter og spiller inn, så det ikke bare blir slik der, ja, du vet. Så jeg lurer på pressinget. Den blir nok sikkert litt mer langdratt arbeidsoppgave enn det vi driver med nå. Så der kan det være spillerom for at vi tar timelapse så vi kan få se hele pressingen, slik at ikke bare tek den der sværst og matchekøren, og så, ja. Så var det ikke noe mer flikkene å se på, for da har jeg plutselig jobbet ferdig uten å tenke meg om. Så, ja. Nei, men jeg tror vi må gjøre på den måten. Så. Sånn. Da har vi hentet pressa, så han påstod at den traktoren der skulle klare å dra. Så jeg sa ja vel, men jeg skal høre på ned. Så ingen problem. Jeg skal ta den på ordet. Vi må i hvert fall prøve, om ikke annet. Varselblinkersen, den bør vi ikke kjøre med på jordet. Det har jeg jo sagt før. Sånn. I gang med den der. Altså, jeg tror nok traktoren klarer å dra den, men jeg er livredd for at pressa skal dra traktoren med når vi kjører i nedoverbakke. Så vi får se hvor den fabelaktige pressa våre sier når vi kommer, eller traktoren sier når vi kommer ned i bakken der, for jeg tror det kan by på problem, men det er finmutt. Det var såpass, ja. Allerede en bunt. Um.
Og tror jeg skal vente på pakkesyklusen her, for at da tror jeg da at de lemper den til her oppe, så den ikke stikker for oss. Sånn. Og kan vi fortsette da. For her nede i krokaten her så er det bratt. Og da ser ikke jeg for meg at det er veldig lurt å legge at bunten som kan trille ned i nabohuset. Første gangen med slær, og så bare, ja, hallo nabo, her skal du få se bunten vår, liksom. Sånn. Der, ja. Jeg vil mye heller han plukke litt spredt, altså. Enn å måtte reise og plukke ut over husvegg. Og så prøver ikke dølke det til. Men han hadde rett. Han fabelaktige butikkmann. Det funket da. Kom han fort til traktor. Mist den nå. Jeg er sur. Neida, det gikk bra. Ho, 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 ho. Sånn. Nei, men det er spørst da. Om jeg skal få Jetikan den versle timelapse-biten jeg har lovd. Så da skal jeg bare fortsette å kjøre her. Og altså timelapsen kommer ikke til å bli noe fin med tanke på at det er så trøngt der og så mye snuinger og slik. Men de kan få det i hvert fall for en timelapse. Så da følg med og kos deg. Folkens, da har vi fått gjort unna den jobben, så da ser de ikke han, det ble ikke slik veldig mange, skal vi se. Der er det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, det er 13 bunt da. Så ja, vi kan ikke skryte på huset at dette her var fabelaktig mye. Så det vi skal gjøre nå, bruke resten av episoden til å tenke det, er at nå skal vi forberede oss på å reise og ta arbeidsoppdrag. For det skal vi gjøre på neste episode. Da skal vi ta med oss store gravmaskiner, og så reise ned der med å la inn anbud. Sånn. Da skal denne her bare få lov til å stå her, tenker jeg. Sånn. Så det vi må gjøre, vi må ta fram graveren, vi må smørje den, vi må sette klar maskintralla. Ja, litt og kort vi må gjøre før vi kan ta med oss den etak vi har. Så jeg skal komme meg opp. Sånn.
Da er vi her, og da skal vi prøve å få liv i den maskinen her. Jeg har ikke, ikke startet henne, så jeg kom hit, at, som jeg forstår da. Om hun er ivrig eller ikke. Denne her pleier jo bare litt slik... Der ja. Så, glød hun egentlig da. Her, kom hun. Så bra. Det var bra! Og da skal vi bare gjøre litt slik. Så skal vi belte oss fram. Ja. Som dere kan se, dette her er ingen racermaskin. Hun belter i 5 km i timen, og ja, det er det. Men det er jo realistisk, fordi det er jo ingen gravmaskiner som belter i mangfoldige kilometer i timen. Vi får se her da. Jeg skal... Vi får se her. Sånn. Ups. Jeg må bare... Sånn. Der. Så kan vi bare ta oss og stramme litt ting her. Skal vi se her da. Dette gikk akkurat. Wey. Skal vi se her da. Det ser greit ut her. Få hente den fettpressa, så skal vi få fettet opp alle ledd. Der! Da har jeg fått fettet opp hele bommen. Jeg har gått over beltuten, fått fylt i fett, fått sjekket at det ikke er noe gale. Og maskinen er nå egentlig good to go. Ja, jeg har ikke funnet noe feil på den, så da kan vi egentlig lesse opp. Det kan bli en spennende ting, fordi den tralla der er jo egentlig ikke laget for en maskin på denne størrelsesorden her. Men vi skal gjøre våre særlige forsøk med. Vi må se, vi ser... Dytte litt på gravekroppen, sånn. Dette blir spennende, ass. Konsentrasjonsgreia mi, den går opp 10.000 hakk nå, slik at jeg ikke vet det. Det ble mørkt, altså. Jeg ser nesten ikke hva jeg driver med her. Nå så har vi som delete-maskinen stå der. Nå så traktor. Sånn. Ser dere det? Når vi fikk på en lys, så ser vi at vi var på tur til å bomme skikkelig. Der! Fy flate. Det der var nervepirrende, spør du meg. Sånn. Hun står ganske beint her, gjør hun ikke det? Ser sånn ut. Med støttelabaten. Det gikk bra der. Nå! Nå skal dere få se hva jeg mener med at jeg må få flytte den plassen min som jeg har utstyr på. For nå skal vi prøve å komme oss ned med 25 tonn graver bak oss. Så jeg kan tenke meg at det går kun en vei. Og det er... Det er at vi kommer hakket for fort ned. Vi får henge utenfor CabView, og så får vi følge med her. Litt usikker, jeg husker ikke hvor gode bremser den massin med dregen vi har. Hva
Vær snill, vær snill, vær snill, vær snill, vær snill, vær snill. Det gikk faktisk. Og alt det gikk bra ned bakken, det med et evig under, altså. Ja, men da vi i hvert fall... Da har vi fått maskinen ned, så da vi klare til å kunne ta med oss et hakk videre i neste veko. Og da skal vi være store entreprenører, og da lurer jeg litt på... Helt egentlig så skulle vi hatt en ganske karselig lastebil til å være med å kjøre lass. Så vi får se hva vi finner ut. Da skal han bare få lov til å stå her og kose seg, den traktoren der. Beklager det. Det var en liten nys. Så jeg gikk jo selvsagt ut av traktoren i da. Så det ser ut som at det greit nok. Det kan vel hende vi får noen problemer med å frakte henne ned, men jeg håper på at vi slipper det da. Men nå er det jagget med børte sent, altså. Det er mørkt ute. Jeg er litt usikker på hvor lang denne episode her blir nå, med tanke på at vi hadde en timelapse. Men jeg tror vi sier det samme her på torsdagsekstran, som vi gjør på naboserien, at... At vi tilgir oss selv å ha litt variable lengder på episode. En episode kan være 25 minutter, en 30 minutter, en 40 minutter, en time, ikke sant? Vi spiller til vi er ferdige, rett og slett. Yes, nei, men da skal jeg ta med en dusj, legge med, søve av gutt, og så neste episode, da skal vi videre i bygda. Da skal vi ned og grave stort. Kanskje vi finner gull? Det hadde vært noe til. Yes, nei, men da, frem til neste gang, sier takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra!